Berger. Velkommen. Tusen takk. Ranja Ingelaug Bergbøyer. Ja da. Det er navnet. Mm. Det er langt. Det er sånn noe rønt mellom navn som faren min var litt gira på å ha med. Ja. Mm. Spennende. Kanskje. Du, hva har du gjort før du kom her i dag? Jeg har vært på jobb som tilkallingsvikar på Trondheim Folkebibliotek. Mm. Så jeg har stått i skranken der og sett på Trondheims befolkning. Ja. Ja, interessant. Du har ikke vært ute og koset deg i sola? Nei, ikke så mye. Jeg har forberedt meg litt til Svartlamodagen. Ja, stemmer det. For det er jo i helga. Ja, det er, da skal Svartlamoen vise frem alt vi har å by på til Trondheims befolkning. Hvilken rolle har du? Du bor på Svartlamoen nå? Ja, jeg har bodd på Svartlamoen i 19 år. 19 år snart. Mm. Kan du fortelle litt om deg selv? Ja, jeg er DJ og forfatter og har alltid vært veldig glad i musikk. Det har liksom alltid vært min store, store greie i livet. Største lidenskap. Mm. Men også skriving da, litteratur. Det er også en stor interesse. Det er jo derfor du er i dag, Gud. Ja. Ja, for jeg husker jo, vi jobbet jo en stund sammen på familien ute sted. Og da tenkte jeg, du er jo alltid stilig. Du går rundt med de fine kjolene dine, og du er litt sånn mystisk. Så tenkte jeg alltid, hvem er hun? Og endelig så sitter jeg. Ja, skal vi få alt? Nå skal jeg høre alt. Men du er, hvor er du opprinnelig fra? Det er veldig vanskelig spørsmål, altså, for at jeg er egentlig ikke fra noe sted. Jeg har bodd mange plasser, men jeg har alltid vært innflytter, uansett hvor jeg har bodd. Ja, så du har vært litt overalt, tenkte jeg å si. Et ekte hippiebarn. Ja, men det er kult. Mm. Men nå bor du i Trondheim. Nå bor jeg i Trondheim, og her har jeg bodd i 22 år. Ja. Ja. Så det er så lenge som jeg noen, ja, aldri bodd i nærheten av så lenge noe sted før. Da har du familie, bodd på Svartlamoen. Ja. Og du er forfatter. Kan du fortelle litt mer om det? Ja, jeg ga ut en bok november 2014. Da ga jeg ut en roman. Så det er første, men ikke siste. For det kommer mer etter hvert. Ja, og det var en bok som jeg brukte 4 år på å skrive. Masse, masse researcharbeid. Og ikke minst da skrive- og redigeringsarbeid i forbindelse med den. Nå har ikke jeg lest boka. Men det her er jo en bok som heter For... Alt annet enn sannheten, heter den, ja. Stemmer det. Og den handler jo om noe så uvanlig som en norsk jente som får HIV-diagnose. Så det er jo ikke akkurat noe sånn tema som er så veldig aktuelt i samtidslitteraturen. Det er jo veldig, et alvorlig tema. Absolutt, et veldig alvorlig tema. Mm. Hvordan var det? Hvordan begynte det? Jeg var på ferie på Zanzibar, eller i Tanzania, med familien min, og så plutselig fikk jeg ideen til denne historien da. Så kunne jeg ikke noe mer om HIV og AIDS enn det nordmenn flest kan, det vil si ganske lite. Så jeg måtte jo sette meg inn i temaet, fordi at jeg har en sånn idé om at hvis man skal skrive så mye, så må man kunne så mye. Mm. Så jeg leste og leste og leste og leste alt jeg kom over, og bøker og blogger på internett, og prøvde å få så mye kunnskap jeg kunne om temaet da, før jeg skrev denne historien. Og heldigvis da, så har den, de HIV-positive som har lest boka, de synes den, altså, det er troverdig, og det fungerer, og det var veldig viktig for meg, så det er jeg kjempeglad for. Men hvordan har hele prosessen, du sa 4 år, ja, så har prosessen vært? Det var 1 år med lesing, og så 1 år med skriving. Og så sendte jeg det inn til et forlag, og så derfra så tok det jo, det var jo mest venting egentlig. Ja. Og ja, venting på tilbakemelding. Fikk jo positiv tilbakemelding da, så de ville jo gi ut boka, men da går det en sånn runde da. Det tar tid. Ja, det tar kjempelang tid, så. Når du fikk den positive tilbakemeldingen, hvordan følelse fikk du da? Ble det sånn, yes, nå er det... Det var liksom ikke et øyeblikk der alt bare, yes, nå blir det bok. Fordi at du får en sånn, ja, det her ser jo lovende ut, dette manuset kan vi jobbe videre med. Sånn at det har liksom gått så gradvis. Ja, det var en prosess liksom. Ja, så det var ikke et øyeblikk. Kanskje bortsett fra da, da jeg først hadde den i hånda, da var det, da ble det virkelig. Ja. Oi, boka mi. Ja, den er min. Ja. Men du har vært i Zanzibar, sa du. Ja. Hva forteller du om den turen da? Jeg har vært der mange, mange ganger. Og du har det? Ja. Ja. Zanzibar, det er jo en
øy som en del av Tanzania. Det en øygruppe egentlig da. Og det var 13, så flyttet vi til Tanzania. Så bodde vi der i 2 år. Så det egentlig det som bakgrunnen for at jeg dro tilbake dit da etter par og 20 år med familien. Ja. Og det var helt fantastisk opplevelse å komme tilbake til det her jeg tilbrakte 2 år av min tidlige ungdom. Ja. Det var en sånn kom hjem følelse rett og slett. Så du har fått en del bekjennskap? Ja da, jeg har det. Mm. Og da fikk jeg jo den ideen til å skrive denne boka, og da måtte jeg jo tilbake flere ganger i forbindelse med arbeidet med den. Mm. Og det var veldig fint å ha unnskyldning til å drive reise dit sånn et par ganger i året. Ja, det er så herlig. Ja. Det er et nydelig, nydelig sted, altså Zanzibar, med en sånn befolkning som er så hjertelig og så gjestfri og så hyggelig. Så du anbefaler det? Absolutt, ja. Det må vi teste. Du er jo også veldig interessert i musikk. Du blogger blant annet, ja? Ja, ikke bare om musikk da, men også om musikk. Ja, også om musikk. Mm. Du har skrevet en masteroppgave om vinyl. Ja, jeg har forsket på hvorfor vinylen har fått et sånt tilbakekomst nå i strømmingens tidsalder da. Ja. For nå er det jo så lettvint med strømmetjenester og med, ja, å gå med all verdens musikk på en sånn liten avspiller du kan ha med deg i lomma. Og likevel så går folk og betaler liksom hundrevis av kroner for en sånn svær, tung plate som de bærer med seg hjem og, eller får i posten og må bruke masse energi og krefter og penger på å spille. Det er jo fryktelig tungvint. Ikke sant? Ja. Så jeg prøvde også å gå litt inn i det der da, og finne ut hva som ligger bak det at det har blitt populært igjen. Ja. Og litt av svaret i hvert fall, det er jo at kanskje det er populært nettopp fordi det er så tungvint. Ikke sant? For det ene med at hvis du investerer mye i en opplevelse, så kan du få mer tilbake. Mm. Hvis du bare trykker på en knapp i lomma, så kanskje du ikke legger så godt merke til hva du hører på. Det blir det samme. Nei. Nei. Men du er DJ. Ja. Det er kult. Det er veldig artig. Flere damer som er DJ, det har jo blitt bare mer populært. Ja, det har ikke vært så mange. Det er ikke så mye om. Men jeg har noe holdt på i 15 år. Ja, du har hørt på veldig lenge. Men det er liksom sånn, eller det kan jo bare være meg da, men alltid når jeg er ut eller tidligere og sånn, så har det vært flest gutter. Ja da, det er det jo fortsatt, og, tror jeg. Ja, første gangen jeg så en dame da, det var jo deg. Ja, akkurat. Og da tenkte jeg bare, yes, det der skal jeg gjøre en gang. Ja, og det har du gjort. Ja, det er jo det, jeg prøvde det. Ja, men det var gøy. Og da lurer jeg egentlig på, hva fikk deg til å starte med det? Jeg hadde en platebutikk på Svartlamoen i 5-6 år eller noe sånt, og så jeg ble spurt om å være DJ i forbindelse med det. Så jeg ble egentlig headhuntet da. Ja. Ja, og så fortsatte den bare derfra og balla på seg etter hvert. Du har jo spilt en del i byen, jeg. Jeg har det. Jeg har jo spilt på utallige plasser. Jeg prøvde etter mange år å lage en liste over alle stedene jeg har spilt. Den ble lang. Ja, den ble lang, ja. Men hvilken type musikk spiller du? Det varierer veldig etter hvilken oppdrag jeg har fått da. Så hvis jeg spiller ut på byen på en vanlig uteplass, så blir det jo mye mer kommersielt og mye mer, kanskje ikke mer kommersielt, men mye nyere musikk enn hvis jeg spiller bryllup for eksempel. Da kan jeg spille mer sånn gamle Elvis og sånne ting. For da er det alltid veldig sammensatt aldersgruppe, så da eller på en måte tilfredsstill litt, ja, litt til hver. Sant. Ja. Men når du er ute av å spille, så er det jo, en DJ får jo mange henvendelser i løpet av en kveld. Har du en hendelse som du har lyst til å dele med oss, som har vært skikkelig spesiell som DJ? Jeg har mange. Har vi det en av? Oi, oi, oi. Ja. Jeg skrev et blogginnlegg om akkurat det her. Gjorde du det? Ja, jeg har et blogginnlegg om det. Det har jeg liksom samlet noen av de. En av dem som ikke kom med der, det var jeg som kom og spurte om jeg hadde sett trusa hennes. Nei, det var ikke meg. Du skulle ta med en ting til meg i dag, som betyr mye for deg. Ja, ja. Det skulle jeg. Kan du hente den? Ja, det skal jeg. En notisbok. Yay!
Og dette er jo da ikke en notisbok jeg har hatt hele mitt liv. Den er jo faktisk veldig ny denne her. Men poenget er at jeg alltid har en notisbok i veska. Der jeg skriver ned alskens. Sånn ja. Gullord og... Ja, det er jo alltid, helt siden jeg var lite, så må jeg alltid ha penne og papir tilgjengelig. På nattbordet, i veska hvis jeg går ut. Og så må jeg alltid ha, hvis det kommer noe. Kommer noe inn i hodet som jeg kunne skrive ned. Ja. Ja. Men så er det jo også sånn... låter jeg skal huske på å høre hvis noen tipser om noen bra musikk så det mye sånn lista over plater jeg skal kjøpe på neste platemesse og sånne ting også da så, Men jeg liker at du har med en bok og bruker boka ja. Veldig mange bruker mobilen i dag ikke sant, og det er jeg liker håndskrifter ja. Og det taktile ved å utforme bokstaver det synes jeg er, har en verdi i seg selv for meg det er fint så å drive og bruke mobilen til notisbok det er ikke noe for meg Jeg vet hvordan det gjør. Det så bra jeg selv. Men du, vet du, nå skal jeg avslutte med Steffis fire kjappe. Jeg vet ikke om du har hørt dem tidligere. Jeg har det, vet du. Da har vi altså forberedt deg. Jeg har forberedt meg kanskje kjempegodt. Ja. Ok, men da kommer de nå. Hvis du kunne vært kulturministeren for en dag, hva det første du ville ha gjort det? Da skulle jeg sørge for mer støtte til AKS. Til AKS, ja? Ja. Som er et, en organisasjon som driver med utleie av øvingsrom og med billig opplæring i, for unge og voksne i spillinstrumenter og sang og sånn. Sånn billig tilbud da. Veldig viktig tilbud egentlig. Spill, ja, kjempeviktig. Hvis du kunne ha møtt hvem som helst i hele verden, hvem har det vært? Harry Belafonte. Ja. Han er helt fantastisk. Han er jo flere av 80 år, og har et jeg vet ikke om det, så derfor engasjement og en glød som er virkelig, virkelig imponerende. Det er jo, mange kjenner han som skuespiller og sanger. Han populariserte sånne kalypso-sanger sånn på 50-tallet og utover. Så det, men det jeg oppdaget etter hvert, etter jeg leste selvbiografien hans, det er at han var jo en politisk aktivist, bestekompis med Martin Luther King og veldig sentral i borgerrettbevegelsen i USA, og han har levd et liv som er enormt inspirerende og engasjerende, jeg får litt sånn ståpelsen når jeg tenker på det. Og fortsatt, i en alder av over 80 år, så går han ut med sånne krasse uttalelser mot styresmakten i USA, og han er veldig, veldig på. Ja. Ikke den som hviler på sine lørbær. Han skal sjekke ut. Han vil jeg gjerne ha en samtale med. Ja. Når var det siste gang du var kjempesint? Vet jeg egentlig ikke. Kanskje en selektiv hukommelse? Ja, kanskje det. Jeg liker å tro at jeg ikke blir så ofte sint, men det er nok ikke sant. Jeg kan bli sint på ungene mine. Du kan jeg. Ja. Det går fort over. Det går fort over, ja. Ja. Kort. Hva er meningen med livet? Det er å... Vær glad, tenker jeg, for å si det veldig sånn banalt og enkelt, men også å prøve å sørge for at andre har det mest mulig bra til enhver tid. Altså, nei, ikke til enhver tid, men å prøve også å være hyggelig og høflig og hjelpsom mot menneskene man har rundt seg. Det kan være sånne små ting som bare å slippe noen foran seg inn på bussen, altså bare det å være godt medmenneske da. Prøve å spre glede. Det er fint. Ja, og du sprer min glede. Jeg håper det. Det gjør du. Men vet du, nå så skal vi inn på soverommet. Oi, ja, så spennende. Kjøl i velkjent stil La flaska gå Jeg heng meg på La flaska gå Jeg heng meg på Jeg trapper opp og gjør som jeg vil En til er du snill
slå. Jeg venter på at jeg kan gå. Det vi kaller den festlåta, for den egentlig handler om å føle seg ukomfortabel i sosiale settinger, men det er den som handler mest om fest som vi har da, så ja. Kult! Men du vet du, da vil jeg bare avslutte med å si tusen takk til deg, Anne, for at du kom på besøk til oss. Og tusen takk til bandet Elias Eine. Sjekk ut! Takk for nå!